Dette er Runar fra Sidebrok, og du ser på Unge Leiere fjernsyn. Ja, Sidebrok er en rapgruppe fra Hovdebygda i Gjerstad på Sunnmøre. Vi har holdt på siden ca. 1000 årsskiftet. Ga ut vår første EP i 2002. Ga ut debutalbumet vår i 2004. Som var en uventet kommersiell suksess. Og selgte mye plate, og så siden det så har vi holdt på. Vi har gitt ut vårt fjerde album i 2013, og vi spiller fremdeles. Ja, det er helt usedvanlig, merkelig aktivt, egentlig. Vi har jo vært sånn veldig, helt siden vi begynte, det var sånn i perioder da, at det, vi leier litt stille i stund og ikke spilt så mye, og så vi våkner litt til liv igjen. Og når vi ga ut plata i 2013, da spilte vi en haug med utsendte konserter rundt omkring i Norge, blant annet her på Parkteatret. Og det som var så gledelig å se, det var at det ikke bare var det samme gamle publikum, sånne gamlinger som oss. Det er masse unge folk, både på Østlandet og Vestlandet, 19-20-åringer og sånt, som ikke kanskje har kjent Sidebrok før, men som begynte å høre på det nå. Så det var veldig uventet og gledelig. Så de siste par årene har vi spilt mye med ny musikk i vår, og spiller gamle slagere også, selvsagt. Og vi spiller fremdeles med et stort band, vi er som regel 7-8 stykker på scenen. Bruker ikke loops eller noen ting. Så det gjør kanskje også at folk synes det er noe litt annerledes i popkonserter. Spiller soloer og jazzene og spiller reggae og ja, koser oss. LP-utgaver var crowdfundet. Vi laget den bare, vi spilte den inn. Den er faktisk for det meste spilt inn i Hovdebygda, i Heimestudioen mitt. Og mixet av skateboard i Bergen, og så ga man ut digitalt. Og så crowdfundet med en LP-utgave. Og vi fikk inn 200-300% av de pengene vi trengte, så det ble jo med sånn innercover med tekster og en bonus 7-tommer og hele pakka. Så det ble en fin ting. Men det kjører meg helt sikkert mer. Altså, man ser det mer og mer på mange områder at det blir brukt. For oss fikk det som er kul. Altså. Det var resirkulert lyd som da kontaktet oss og spurte om vi kunne remixe, resirkulere 1, 2, 3, 4 og gjerne få med en annen rappgruppe eller en kjent norsk rapper og sånt. Jeg hadde et par forslag, og så sa jeg greit, men jeg vil heller ha med Jo-guttene, fordi jeg synes det er den beste av den norske hiphop som kom på uendelig lang tid. Og de var klare med en gang, og så var det da Basmo som laget en veldig tøft remix av beatet, og så laget med disse versene. Ja. Så det er sånn det er til, og vi har vel aldri spilt den på noen konserter før, så det skal vi prøve i kveld. Jo-guttene er det beste som har skjedd norsk hiphop siden Sidebrok. Det er, for det første så er de veldig flinke til å lage musikk. De lager interessant rappmusikk. De har, kanskje i likhet med oss, spilt mer eller mindre bevisst på folks usikkerhet om de tuller eller ikke. De har en aura rundt seg som er veldig interessant. Og så er det, tekstene er jo ofte enormt bra. Hos Jo-guttene. Mange kanskje ikke hører helt etter fordi det er såpass sirkusaktig og tøysette. Men de kan virkelig, virkelig greiene sine. Det er jo bare bra, selvsagt. Og egentlig så er jo dialektrapp et veldig tullet ord. Og det betyr egentlig bare rapp på alle andre dialekter enn Oslo-dialekter. Oslo-dialekter er også dialekt. Alle i Norge rapper på dialekt. Punktum. Men, jo, greit nok, det vi kaller dialekter da, fordi de kommer fra andre plasser enn Østlandet, det er jo mye større og mye mer akseptabelt på en måte i dag. Folk har vel forstått at det er samme hva dialekt eller hva språk du har. Rap handler bare om å si noe som høres bra ut. Noe som både har en estetisk kvalitet og som betyr noe som du gidder å høre på. Og det er det samme hva dialekt er. Og det er spennende med at vi har så mange forskjellige dialekter i Norge, da får vi nemlig mange forskjellige estetiske uttrykk. Større areal og instrument på en måte å spille på. Ja, på den måten er det mye lettere.
Vi har aldri tatt oss spesielt nær av å bli hatet på. Men det kunne faktisk være litt belastende, sånn da i 2004-2005. Og at folk hadde behov for, sånn sent på kvelden, utendørs i byer, fått for mye å drikke og slenge drit og si ting og sånn. Og sånn, folk som hører på hiphop og som hatas den gangen, det gikk ikke så mye inn på meg. Men jeg må ærlig innrømme at jeg synes det er veldig fint i dag at det er av andre rappmusikere setter pris på oss. Fordi det var det få som gjorde den gangen. Altså av selv utøvende rappere som hadde stort behov for å slenge drit om oss i media og si at du ikke kunne rappe og sånn. Sånn er ikke det helt i dag, og det synes jeg er veldig kjekt. Alle vil jo, alle, om de innrømmer det eller ikke, alle kunstnere vil jo ha anerkjennelse fra andre kunstnere. Jeg synes det er veldig mye spennende. Jeg synes det er jo, som sagt, mye bredere i dag. Altså, der finnes det folk som lager helt sånn undergrunnsting som høres ut som 90-talsrapp. Bærebruker, NPC og sånt. Du har folk som lager, unnskyld uttrykket, intelligent og poetisk rappmusikk, som Lars Vaular. Du har enormt kommersielle ting som Erik og Chris og alt dette der. Og hele spektret er helt nydelig. Altså, det er enormt stort. Det er ikke bare én greie lenger. Det synes jeg er flott. Det er det få som vet. Vi tar det litt etter litt. Vi skal faktisk ut nå i høst og spille en sånn turné for gymnasieelever i Møre og Romsdal. Det er veldig kjekt. Skoleturné. Det har vi vært på veldig mange år. Og så skal vi se. Jeg tviler på at det kommer flere Sidebrok-album, men jeg holder på. Det kommer snart noe annet fra Sidebrok-leiren, for å si det sånn. Mer kan ikke jeg si akkurat.